I PowerPoint-versjonen 1811 blir det nå vist lysbildenummer på utskrift av de ulike støttearkvariantene. I eksempelpresentasjonen min her har jeg ikke noe lysbildenummer på selve lysbildene. Så uavhengig av det, er det nå, dersom jeg går på Fil, Skrive ut, og så lenge da skriver ut en av støttearkdelene, uavhengig av hvilken av variantene her som benyttes, så vises da lysbildenummer under lysbildene. Nå er det da ikke lenger behov for å vise lysbildenummer på selve lysbildene for å få med det på utskrift av støtteark. Det kommer automatisk.